Vi skal slå opp i Matteus evangelium, det 25. kapitlet, og vi skal lese fra det 14. vers. I formiddag så har det lagt seg på mitt hjerte, og det har jeg egentlig arbeidet med i hele sommer. Formiddagsmøtet har egentlig svivet i mitt hjerte og i mine tanker gjennom hele sommeren. Og overskriften i formiddag, det kom i budskapet. Og jeg satt en overskrift, hva gjør vi med det Gud har betrodd oss? Det er overskriften. Hva gjør vi med det Gud har betrodd oss? Og da skal vi lese om de talenter som ble utdelt av mannen som reiste utenlands. Nå er jeg veldig redd for å dra en lignelse for langt, så det skulle jeg ikke gjøre i formiddag. Det er noen ting jeg ønsker å plukke ut ifra den lignelsen. Og hør. For himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til land langt borte, og som kalte tjenere til sine til seg og overlot hele eiendommen sin til dem. Og til en gav han 5 talenter, til en annen 2, og til enda en 1 talent, til hver etter hans evne var. Og straks drog han ut på reise. Han som hadde fått de 5 talenter gikk der bort og drev handel med dem og tjente 5 talenter til. På samme måte tjente også han som hadde fått 2 til. Men han som hadde fått den ene gikk bort og gravde i jorden og gjemte sin herres penger. Etter en lang tid kom disse tjeneres herre og gjorde opp regnskap med dem. Amen. Magne Dalen, han begynte egentlig stevnet vårt med disse ordene av Jesus til tolleren Levi. Kom og følg meg. Jesus bruker ikke så mange ord. Han var fåmælt, men det han sa, det gjorde innvirkning. Og da står det om denne mannen at han forlot alt og fulgte etter Jesus. Og i fjor så talte jeg om å gå ut i all verden, menighetens oppgave, og forkynne evangeliet for alle mennesker. Og så sier Jesus, jeg er med dere alle dager, inntil verdens ende. Og i år så har det lagt seg på hjertet mitt å tale om, hva gjør vi med det som Gud har betrodd oss? Vi har fått en tidshusholdning som vi skal forvalte av Gud. Og hør, min venn, det er ingen, ikke en, som kan ta din plass. Jeg er klar over at det er mennesker som kan gjøre forskjellig arbeid om å gå inn, men ingen kan ta den plassen som Gud har beredt for deg. Både 24. og 25. kapitlet er profetiske og taler om de siste tider. Og jeg tror bestemt, ikke fordi at jeg har hørt det så mange ganger, for det har jeg, men jeg tror bestemt at de lever i de siste dager.
Jeg er så barnslig i min tro at jeg tror Jesus kan komme igjen når som helst. Jeg tror ikke at jeg må vente en 10 og 20 og 30 år. Jeg tror han kan komme igjen i dag. Og det sies om Godem, han Svartdal siterer han så mange ganger. Jeg har noen bøker av han, han sier, det er naturlig, sier han, av en kristen å vente på Jesus hver eneste dag. Det er naturlig. Og hvis han kommer igjen, så betyr det for deg og meg at det kommer en regnskapsdag, en oppgjørsdag for den enkelte av oss. Og derfor er det viktig for oss at vi fullfører den tjenesten som Herren har betrodd oss i vår tid. Paulus han sier det på denne måten at vi skal inn i ferdiglagte gjerninger. Det ser ikke ut som vi får lov til å velge i Guds rike. Valget har Gud gjort. Og det ser ut til at det valget Gud gjør, det er riktig. Og det betyr at hvert eneste en av oss alltid vil komme på den rette plassen hvis Gud velger plassen for oss. Og når Paulus skriver det på denne måten, så sier han, for vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud har gjort ferdig på forhånd, for at vi skulle vandre i dem. Og når Jesus sier det på denne måten, jeg er veien, sannheten og livet, så er det som han indirekte sier, jeg er den veien som du skal vandre på. Og det er ingen som slår seg ned på en vei. Det er ingen som setter seg på en vei. Det er ingen som bygger hus på en vei. En vei er til å ferdes på. Og derfor skal vi vandre på veien i de ferdiglagte gjerningene. Og det skal vi gjøre inntil han kommer igjen. Kommer vi inn i feil tjeneste, vil det skade Guds rike. Og det kommer til å bli problemer i Guds menighet, og også for oss selv. Derfor er det så viktig at vi får lov til å komme inn i den tjenesten som Herren har tenkt å bruke oss til. Alle sammen av oss i formiddag, og jeg tror alle mennesker egentlig, har fått utdelt talenter som Herren har betrodd oss. Og som vi har fått ansvar for etter de evner som vi har. Og det må vel være lettere å arbeide med noe du har evne til, eller å gjøre noe du ikke kan. Jeg husker min mor, hun sa det sånn, jeg har vært heldig. Jeg sier det av og til, jeg har vært veldig heldig, for jeg har fått lov til å være ute i profan arbeidsliv til jeg var 30 år. Jeg sier det noen ganger, det skulle nesten vært obligatorisk for alle predikanter. Og jeg har fått lov til å arbeide med hendene mine, mekaniker, på bilverksted, på anlegg, snekkerbransjen, forskjellige ting, rørleggerarbeid. Og det har kommet veldig godt med i tjenesten. For tjenesten består ikke bare av å stå over en talestol. Det hender at tjenesten består av å være et eller annet sted på andre steder også.
så var det en dame som satt med min mor en gang. Det var vel på Dalen i Telemark, tror jeg det var. Så sier hun det at det er sønnen din er heldig, han er flink, som kan så mye. Jeg hadde vært til hjelp en litt i fjøset. Og så kom det sånn tørt ifra mora mi. Og det er ikke så mye å skryte, han er medfødt evner til det, sa hun. Så det var liksom ikke noe å skryte av det. Det var noe medfødt. Det gikk så mye lettere da. Og hør min venn, vi har ikke så mye å skryte av vi heller, og vi får lov til å gjøre en tjeneste for Gud. Det er evner og talenter Gud har gitt oss. Og jeg må si det at når jeg hørte sangene som ble sunget her, og hørte disse vakre stemmene. Det er noen ganger jeg har sagt til meg selv, Gud, tenk om jeg kunne hatt en sånn stemme, men det har jeg ikke. Og jo vakrere sangen blir, jo stillere blir jeg. For jeg nyter den. Det er noe som gir gjenklang i hjertet mitt, så jeg nyter den. Det var en som spurte meg en gang på Østerbo, for jeg klappet ikke så mye og var ikke så veldig. Når vi sang, og det var så veldig. Torstein, er du ikke begeistret? Jo, derfor er jeg så stille, sa jeg, for jeg nyter det. Jeg nyter det. Hva er det som gjør det? Gud som velsigner det. Det er det som er så fantastisk. Paulus, han taler om de gaver som Gud har gitt til menigheten. Og så forteller han hensikten med gavene. Så sier han, jeg har gitt dere apostler, profeter, evangelister, hyrder og lærere. Jeg har gitt det til menigheten. Og så forteller han hvorfor de er gitt til menigheten. Og jeg tror at hvorfor det er som det er mange ganger i vår menighet, er at de har mistet en del av disse gavene. Og hvorfor er det så viktig med disse gavene? For det står, for de hellige skal bli utrustet til tjenestearbeidet, til oppbyggelse av Kristi legeme. Og jeg tenkte, hvorfor står det lærere til slutt? Du vet, alle vil være lærere, vet du. Alle vil undervise. Men den kommer til slutt. Og da tenkte jeg meg selv, det må være den eneste måten å være lærer. Da må du ha litt erfaring også. Du må vite hva du snakker om. Og derfor så måtte læreren komme til slutt, for han måtte ha med seg en hel erfaring først. Og alt dette skal være med for å bygge opp menigheten, så du og jeg kan gjøre tjeneste for Gud. Når Herren har gitt oss den tilliten, hør det, når Herren har gitt deg den tilliten, vil han også gi deg muligheten til å gjennomføre den. Du trenger ikke være engstelig for å ikke klare det. Har Gud satt deg inn i en tjeneste, så er det ingen problemer og vanskeligheter som du vil møte som ikke Herren kan løse. For har han satt deg inn i tjenesten, er han også ansvarlig for at du fullfører den. Og kallet viser seg i trofasthet. Kallet viser seg i trofasthet. Du skjønner det med trofasthet. Det er viktig i Guds rike. Og husk at du og jeg, vi kan ikke hjelpe noen hvis ikke vi har noe. Og hvis ikke vi har noe, så har vi ikke fått noe. Og det betyr egentlig at vi trenger hjelp ifra Herren
for å kunne tjene Gud i dette riket. Og det kommer av at Gud vil ikke gi æren til noe menneske. Han vil ha den selv. Han vil ha den selv. Jesus, han sier i sin ypperste prestlige bønn: jeg har herliggjort deg på jorden. Og så tenker vi kanskje, han var jo Guds sønn, så det skulle bare mangle. Nei, han sier, i det jeg har fullført det verk du har gitt meg å gjøre. Jesus herliggjorde Faderen ved å fullføre verket. Det hadde vært elendig med oss om Jesus hadde stanset på halvvei. Det hadde vært elendig med oss hvis vi skulle bare lest og forklarelsesberg, hvor det var jo så vakkert å være oppe, og hvor Johannes og Peter fikk åpenbarelse, og Moses og Elias, som de aldri hadde møtt eller sett noen gang, men de visste hvem det var. Det hadde vært alt for dårlig. Han fullførte løpet. Og gjennom fullførelsen herliggjorde han Faderens navn og virke. På samme måten er det med deg og meg. Skal vi herliggjøre Jesu navn, må vi fullende løpet. Og derfor legger du merke til at mange ganger så stanser mennesker opp, og så ser de på andre, og så graver de ned sine talenter og ikke gjør noe med det. Hør, min venn, Gud ønsker å bruke de naturlige gavene så vel som de åndelige gaver han har gitt deg for å fullføre evangeliet på jorden. Han har bruk for deg. Og Paulus skriver i sin avskjedstale, eller avskjedsbrev, til Timoteus, sier han i det andre brevet i det fjerde kapitlet: jeg har stridd den gode strid, sier han. Altså var det en strid Paulus stred. Og når jeg leser det, så forteller det meg mellom linjene at Paulus kjempet en kamp for tjenesten. For det var mange underveis som ville ødelegge tjenesten han hadde fått av Gud. Og hør, min venn, det er mange underveis som vil ødelegge den tjeneste du har fått av Gud, og få deg vekk ifra den tjenesten så du kom på sidelinjen. Men Paulus sier, jeg har stridd den gode strid. Jeg har befullendt løp, og så har jeg bevart troen. Og vi sang til å begynne med, synes jeg, denne fantastiske sangen: å, det synger i min ånd. Hvorfor gjør det det? Fordi jeg er grepet av Herrens ånd. Er du grepet av Kristus, da synger du der inne. Og da vil du gjøre noe. Draget inn til Jesu hjerte. Å, det synger i min ånd. Og jeg har lyst til å spørre deg, jeg har lyst til å utfordre dere, dere unge, dere eldre, dere voksne. Vil dere binde dere til Jesus? Vil dere binde dere til Jesus? For hvis du binder deg til Jesus, så har du ikke vilje lenger. Det er Guds vilje som driver deg. Det er Guds vilje. Herren skulle komme tilbake, leste vi. Og vi ser når han kommer tilbake, det var ikke troen på at han ikke kom tilbake som ble prøvet. Men det ble holdt regnskap over de gavene som de fikk, og hvordan de hadde tjent Gud med dem.
Hør, min venn, det er det du kommer til å kreves til regnskap for en dag. Hva har du gjort med de pundene og gaven Gud har gitt deg? Har du stanset på veien, eller har du fortsatt? Du skal holdes regnskap. Og jeg noterte meg i margen. Å, kjære Gud, sa jeg til meg selv når jeg skrev og noterte dette av Gud. Jeg skulle ønske det ble en oppblomstringstid i Guds menighet av bruken av våre talenter. En oppblomstringstid. For vi har så mange talentfulle mennesker som sitter inne med så mye godt og så mye verdifullt i Guds menighet at Guds menighet skulle aldri gå på sparebluss. Den skulle vært på offensiven for bestandig. Egentlig skulle vært fulle hus i Guds menighet av frelste mennesker. De burde i hvert fall vært til stede. Tjenesten holder oss oppe i troen. Vet du det? Og troen gir oss pågangsmot i tjenesten. Jeg husker jeg ble spurt, og jeg har kanskje sagt det før, dere som har hørt det før, for å lukke øra da. Jeg ble spurt om å bli søndagsskolelærer for mange år siden. Jeg var jo der allikevel med barna mine, og så spurte jeg, kan du bli søndagsskolelærer, Torstein? Og så sitter en ved siden av meg, og så dyrter han i meg, og så visker han i øret, du må for all del ikke bli det. Så jeg på han, for det var mann til søndagsskolesjefen. Så jeg på han og sa, hva mener du, sa jeg, er ikke brukbar til det? Å jo da, sa han, men du blir så bundet. For da må du være her hver eneste søndag. Da får du egentlig ikke fri, Torstein, sa han. For hver søndag så kommer jo barna, og da venter de på deg. Blir jeg bundet, sier jeg. Er det sant? Ja, sånn. Ja, da tar jeg en, sier jeg. Da tar jeg en, sier jeg. Så så han på meg og sa, du er gal, sier jeg. Du er gal. Ja. Men hør, de to årene er et av de beste år i mitt lærdomsliv. For jeg måtte lese. Tjenesten holdt meg opp i troen. Men det var også to av mitt vanskeligste år i mitt Guds liv. Det var de to prøvsomme årene. Men det troen, altså tjenesten holdt meg oppe. For da søndagen var oppgjort og mandagen kom, så måtte jeg begynne å lese. Og jeg måtte begynne å be til Gud, du må gi meg budskap til barna til neste søndag, Gud. Og så gikk hele uka med dette, gi meg budskap. Og så spørte jeg han søndagsskolebestyreren, så sier jeg, kan jeg slippe disse her søndagsskoletekstene som dere legger ut, sier jeg, og som vi må følge hele tiden, søndag der og søndag der, sier jeg, det klarer ikke jeg, sier jeg, kan ikke gå etter sånt, jeg sier. Gjør som du vil, du Torstein, sier han. Takk skal du ha, sier. Så talte jeg ut ifra det jeg kjente Herren la på mitt hjerte til barna. Og hør, når jeg var inspirert, og jeg hadde vært innenfor Gud og ikke slurvet, da var det tyst i den søndagsskoleklassen på 28 av 3-7-åringer. Og jeg synes jeg ser dem enda, jeg møtte dem i voksne, alle i dag er de voksne, og mange av dem er døpt og er med i menigheten, og jeg møtte dem. Og da satt de med øra, sto på stilker, og de sa, Torstein, du må ikke slutte nå. For da var ordet levende. Og hør med en, skal du tjene Gud, så må du få en levende realitet av det du skal forkynne. Du må ha en levende åpenbaring av Kristus. Altså tjenesten holder deg opp i troen, og troen gir deg pågangsmot i tjenesten. Det følger seg av det her.
Da må vi kanskje av og til være villige til at Herren omrokkerer oss litt. Er du villig til å bli forflyttet av og til? Det hender at Gud må omrokkere oss. Våre liv må av og til forflyttes, slik at vi kommer på den rette plassen, og vi kan bli en velsignelse for Herren og for andre mennesker. Det kommer for meg nå, det hadde jeg ikke tenkt å si, det kommer for meg. Husker når Gud kalte mor og jeg, Tore, kona mi og jeg til tjeneste. Vi bodde den tiden på Lørenskog, og hadde reist en liten stund, par års tid, mens jeg arbeidet, og så fikk et innbydelse som jeg måtte gjøre noe med. Jeg sto et rikt arbeid. Jeg hadde det bra i menighetssammenheng. Jeg hadde det bra i arbeidssammenheng, meget bra. Jeg hadde alt for godt, var det som var i arbeidssammenheng. Så til med sjefen min sa, du var gal, jeg var gal som sluttet. Så sier jeg til kona mi, Toril, du vet jeg har et kall. Ja, jeg vet det, sa han. Vil du følge meg, sier jeg, i tjenesten? Skal jeg ikke svare nå? Jeg skal svare om 14 dager. Men kom ikke og fortell meg etterpå at jeg har lokket deg med på dette. For det kom til å bli tunge dager. Det kom til å bli ensomme dager. Det kom til å bli vanskelige dager. Men det kom til også å bli gode dager. Og jeg slutter ikke etter ett år. En tjeneste liv ut. Vil du være med meg på det? Svar meg om 14 dager. Så gikk det 14 dager, og jeg ba til Gud. Og jeg glemmer det aldri, jeg sto på kjøkkenet, og så sto jeg på kjøkkenet på Lørenskog i 4. etasje, og sov utover. Så kommer hun bort, og så ser hun meg alvorlig i det øyne. Så sier hun, pappa, jeg blir med deg, jeg sa. Din tjeneste er min tjeneste. Og jeg har vært ute i 30 år, og jeg akter å være ute så lenge Herren gir nåde. Men det har vært tunge dager, det har vært motgangende dager, det har vært dager at man hadde ønsket da kanskje at man skulle ha sluppet. Men Herren har gitt nåde inntil i dag, og jeg er livredd for tjenesten min. For det er tjenesten Gud har satt oss inn i, som holder oss oppe. For det kommer en regnskapsdag. Er du villig til å bli omrokert? Da vil vi tjene Gud og Guds menighet med glede og fryde oss over tjenesten. Og så begynner vi å forvalte vårt pund på den riktige måten, så den gir avkastning. Har du gravd ned pundet ditt? Eller gir det fremdeles avkastning? Jeg skal avslutte med noe som har lagt seg inn på meg. Det finnes fire byer i Israel som det står strid om. Og det har stått strid om det gjennom alle tider. Og det er Jeriko, Hebron, Betlehem og Jerusalem. Og her finner vi en åndelig dimensjon som gjenspeiler seg i vårt liv. Jeriko, gledens by, palmestaden fremfor noen. Det var den første byen de måtte innta på den andre siden av floden. Og hør, min venn, har du tenkt deg inn i løfteslandet,
må du nøtte innom Jeriko, ellers så blir veien deg for tung. Paulus han taler litt om gleden i Herren, som er hans styrke. Du skjønner, mister du og jeg gleden i Herren, da mister vi også styrken vår. Og derfor så måtte de innom palmebyen Jeriko. Og har du mistet festningen Jeriko i formiddag, så gå inn, ta det på nytt igjen. Så den gleden over å tjene Gud er overordnet i hele ditt liv. Den andre byen er Hebron. Det er forsoningens sted. Det er det sted hvor alteret blir bygget. Og alteret skaper fellesskap og forsterker gleden i Gud. Det er ikke noe rart at Johannes skriver, dersom vi vandrer lyset liksom han er lyset, da vi samfunn med hverandre, og Guds sønns blod renser oss ifra all synd. Du skjønner, Hebron er forsoningens sted. Det er stedet hvor vi bygger alter til Gud. Har du glemt Hebron? Har du glemt den tiden hvor du lå på alteret og sa, Herre, ikke min vilje, skje med din? Har du glemt den tiden da du sa, Gud, send meg hvor du vil, for jeg hører deg til? Alteret minner deg om det. Du må til Hebron hvis du skal vandre videre i dette høfteslandet. Det neste vi finner, det er Betlehem. Det er brødbyen. Der vi henter kraften ifra til selve arbeidet, forårskammeret. Hvor henter du kraften innifra? Henter den utenifra fra den verslige verden? Er det der du henter den? Ser du på, unnskyld at jeg sier det, ser du på lønningene du får i den verslige verden? Er det der du henter kraften innifra? Eller henter du kraften ifra ordet? Og Jesus han sier, se jeg med dere alle dager siden. Og når han taler om at han er med dere alle dager, så betyr det vel også at han er med oss både her nede, og med alt det som det innebærer. Når gleden og fellesskapet blir borte, mister du og jeg matlysten, og så overlater vi tjenesten til andre. Hørte du det? Når gleden og fellesskapet blir borte, når gleden i Herren er din eneste styrke, når fellesskapet med Gud betyr mer enn alt, hvis de to tingene blir borte i ditt liv, da mister du matlysten. For når du begynner å lese Guds ord og ta til deg mat, så vil du støte deg gang på gang. Og så overlater du tjenesten til andre. Jeg sa til å begynne med, ingen kan ta din plass i tjenesten. Den siste jeg vil nevne er Jerusalem. Fredens by. Men hør, det er en underlig by. Det går ikke an å bo i Jerusalem, selv om man er fredens by uten en fullstendig overgivelse til Gud. Det er ikke mulig. Det var her mesteren ba denne bønnen. La denne kalk gå meg forbi. Ikke som jeg vil, men som du vil. Det var i fredens by å ba den. Hør min venn, skal du bo på Jerusalems høyder,
og innta de åndelige velsignelser som vi finner der. Og oppleve det vi sang her rundt Jerusalem. Er det store murer å bo beskyttet innenfor dette og ha all din forhåndskammer til Herren? Da må du bøye deg under Gud og overlate deg helt til Herren. Og da må du få lov til å være full overgitt til Herren hvis du orker å bo der. Da bor du i fredens by. Hør min venn, Herren kommer tilbake for å holde regnskap. Det som var underlig, det var ingen av tjenerne som slapp unna. Til og med han som hadde fått det ene talentet måtte fram. Ja, sier du, det er klart at han som fikk de fem, han hadde jo større ansvar. Å nei. I mesterens øyne hadde vi alle tre like stort ansvar for det som hadde betrodd. Det er ikke sånn i Guds rike at det er stor, større og størst. Jeg har aldri lest om store predikanter i Bibelen. Jeg har aldri lest om store profeter, det er vi som kaller dem det. Jeg har bare lest om tjenere. Moses var en tjener. Josva var en tjener. Paulus var en tjener. Det er tjenere som tjente Gud og visste med seg selv. Jeg skal føre regnskap, og jeg skal vise regnskap til mesteren som holder regnskap med meg over 1 pund, 2 pund eller 5 pund. Han kommer tilbake for å gjøre regnskap. Hvordan er det med deg og meg når han kommer tilbake? Gleder du deg? Jeg glemmer aldri, og det skal jeg slutte med. Jeg glemmer aldri gamle Sverre Kornbo sa det en gang på et stevne. Så sier han. Han ble jo frelst som 17 års gammel gutt nede i Skien. Det var Oskar Halvorsen som fikk be til Gud med han. Og Oskar Halvorsen, han sto i møte og så sier, er det noen som vil bli frelst av Oskar Halvorsen? Da reiste Sverre Olsen, som han heter da, seg opp og sa, ja, jeg vil bli frelst, sa han. Han var 17 år. Da holdt Oskar Halvorsen og dette på stolen. Han hadde ikke ventet det. En sånn konkret bekjennelse. Der ble frelst. Etter det så viet jeg hele livet mitt til Gud. Så sier han noe, da var han 85 år. Så sier han noe. Når jeg kommer frem til himmelen, så skal jeg glede meg over, sa han, at jeg skal se Jesus. At jeg skal få lov til å være der. Men det neste jeg kommer til å glede meg over, sa han, er at ingenting av min livslengde i tjenesten er klippet vekk. Men jeg har fått lov til å tjent han hele mitt liv. Hør, jeg har noen år som er klippet vekk i min tjeneste. For jeg flyktet i 10 år. Jeg har noen år. Hvordan er det med deg? Har du noen år som er klippet vekk i din tjeneste? Eller har du fullført tjenesten? Det har blitt en bønn i mitt indre, Herre, hjelp meg å fullføre tjenesten, slik at verket ditt kan gå fram i Norge, i menighetene, for det kommer Israel til gode. Jo sterkere menighet jeg har hjemme, jo sterkere arbeid kan vi ha ute. Må Gud hjelpe meg og hjelpe deg til at vi kan få lov til å levere våre talenter og si, Herre, jeg har tjent to til. Amen.